Hvordan går det med hvordan går det med kampene? Ikke så bra. Veldig dårlig. Ja. Ja. Det går ikke som planlagt. Hvad er gået galt? Hæ? Hvad er gået galt? Hvad er det som hænder? Oh ja, vi spiller mot mange lag som er ganske mye bedre enn oss, på måte. Det er ikke så gode, ja. Eller vi er ikke så godt fordelt i divisjonene. Ja. Det er litt annerledes, fordi vi pleier ikke å spille på gressbane, vi pleier å spille på kunstgress, så det er annerledes, og så møter vi andre lag som er kanskje en bedre divisjon. Ok, hvordan er det å være på Vildbjerg Cup? Dette er første året mitt jeg er på Vildbjerg, siden jeg kunne ikke i fjor. Men til nå synes jeg det er veldig gøy, siden jeg har møtt mange nye folk, og så jeg synes det er veldig gøy å spille fotball, så det er veldig gøy. Og I har spillet mod nogle udenlandske hold, hvordan er det? Ja. Hæ? I har spillet fodbold mod Danmark og Tyskland og måske andre, hvordan er det? Ja, det er liksom, det er gøy, fordi at man kan sige, hva man vil på banen uten at de skjønner det. Så ja, det er gøy. Ja. Og hvad giver det for holdet? Hvad giver det jer for jeres hold, for jeres team at være afsted? Hvad giver det for holdet at være afsted? Nå, jeg kan spørge om noget andet. Hvad laver I, når I ikke spiller fodbold? Trening underveis, så vi liksom holder farten oppe før kamper. Ja. Ja. Og så prøver vi å spise godt før kampene, sånn at vi får nok energi til å spille kampene. Ja. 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 Det er godt. Takk skal I ha.